lot myself. I dette rommet har vi en utstilling av de forskjellige dyrene som fangstmennene på Svalbard jakta på. Vi har også en isbjørn som vi har kalt Bjarne. Han kom til oss etter at han hadde vært på snarvisitt hos noen belgiske forskere som helst ikke ville ha han innom hus. Vi et levende museum som fokuserer på fangstdrivet til andøyværingen Hilmar Nøis, som hadde 38 overvintringer på Svalbard. Men vi har også utstillinger som strekker seg fra juratida helt til den kalde krigen.